ISTP-huset det en modell som kan brukes for å presentere de viktigste elementene som en tenker bør være på plass i samspill mellom omsorgsgiver og barn, for at dette skal bli best mulig. Det å bygge opp et barn er på mange måter tilsvarende som å bygge opp et hus. Man må ha en solid tomt, og i barneoppdragelsen så handler det om den voksne. Den voksne sin erfaringer og egen oppdragelse, og det er verdiene som du har. En tenker at tomten representerer det positive synet omsorgsgiveren må ha på barnet for at omsorgen skal bli god. Huset er satt opp med et støttestillas. Så tenker en at støttestillaset symboliserer den støtten som står rundt et hus mens huset bygger. Og til det blir solid nok til å kunne stå alene. Vi har vel alle sett en toåring som klarer å få på seg støvling for første gang og sier «klart det selv». Det er det punktet vi skal finne som støttestillas som omsorgsgivere. Sånn at vi kan sende barnene ut i verden for å få gode mestringsopplevelser. Så har du grunnmuren. Det er den emosjonelle dialogen. Det handler om tilknytning og trygghet til barn, og hvor mye som voksne kan gjøre for å hjelpe barn til å få en god selvfølelse, en god selvtillit. Grunnmuren den har fire byggesteiner. Den første er vis positive følelser. Nummer to er se og følg barnets initiativ. Nummer tre er følelsesmessig samtale. Nummer fire er ros og anerkjennelse. Så er neste liksom, etasjen, det er den meningsskapende og utvidende dialogen. Det handler om hva kan man gjøre for å støtte barnets språkutvikling og kognitiv utvikling. I den første etasjen så gjelder det å ha felles fokus med barnet. Felles fokus er helt nødvendig utgangspunkt for læring. I den andre etasjen, der gjelder det å hjelpe barnet med å få mening i det det opplever. I den tredje etasjen, der gjelder det å utvide for barnet. At en skal gå litt utover her og nå, men også ha fokus litt på det som en har opplevd, altså på fortid, og også øve barnet i å kunne se litt fremover. Og på toppen så er taket, og det er grensesetting og regulering. Hvordan hjelper ungen til å regulere seg selv, oppføre seg kort og godt på en måte som er akseptert ute i samfunnet? Og hvordan kan man sette grenser på en måte som ungen lærer noe av? Den regulerende dialogen inneholder fire aspekt. Det første en omsorgsgiver trenger å støtte barnet i, det er hjelp til å planlegge. Deretter så er det viktig med gradvis støtte. Og så har vi et tredje tema som heter situasjonsregulering. Det handler om omsorgsgiver legger til rette situasjoner for barnet, sånn at det ikke skal bli så vanskelig for barnet å ta avgjørelser. Og til slutt så forklarer en på en positiv måte for barnet hva som er mulig og hva som ikke er mulig.